Hallo, her er det noe. Nå er folk i ferd med å glemme hvordan en skikkelig god hjemmelaget karamellpudding skal smake. Sånn begynte kjøkken-eventyret vårt. Ja, filosofien er å produsere så ren mat som mulig. Hvis vi har lyst til å lave et produkt som krever at man må til med kunstige tilsetningsstoffer, så gjør vi det ikke. Det gjelder også når det gjelder høns og egg. Vi har et spesialfôr som også er viktig for dyra. Det er hva du spiser og er hva du blir. Det skal ikke være en innslag av noen kunstige ting. Det skal være en smak du kjenner igjen som hjemmelaget.